Nej, stop. Jeg gjør ingenting. Hør på det her, da. Er det sånn, skal jeg? Er det noen av dere som har sett Otto? Nei. Hvor har du vært? Hva? Hvem mener du da? Hvis jeg skulle komme til. Er det sånn, skal jeg? Det finnes mange vitenskapelige teorier om negativ energi. Tenk hvis det er noe med det kjernet, da. Altså, det var kjørt en øks i den radioen. Jeg tror ikke dere skjønner hvor langt unna alt vi er. Hvem ser du styr på hver og Leon når du bare skjønner? Svar meg, din heks! Jeg vet hva du har gjort!